Takk for det. Skal vi se om jeg klarer å holde meg innom den 10-minutters bolken som jeg har fått da. Jeg heter Tove Randi Olsen. For dere som ikke kjenner meg, så er jeg hovedtilsatt i Falkinger på Levanger. Var det bedre nå? Ja. Jeg har tenkt å vinkle dette her inn imot hovedavtalen og dens bestemmelser og formålet med den, og hvordan vi på et vis arbeider i tråd med det. Hovedavtalen den er i tråd med våre visjoner som livskvalitet og vekst, og våre overordnede mål og verdigrunnlaget og ledelsesfilosofien. Hovedavtalen vil jeg si er arbeidslivets grunnlov. Og jeg har lyst til å ta noen sitater fra formålet. Partene sentralt har inngått hovedavtalen for å skape et best mulig samarbeidsgrunnlag mellom partene på alle nivåene. Hovedavtalen skal være et virkemiddel for å sikre og legge til rette for gode prosesser mellom partene og for en positiv utvikling av kreativt gode tjenester i kommunen. Samarbeidet må baseres på tillit og gjensidig forståelse for partenes ulike roller. Videre så står det at det er avgjørende for et godt resultat at de ansatte og deres organisasjoner involveres så tidlig som mulig når omstilling og reformer skal gjennomføres. Tjenester av god kvalitet og tilpasset brukernes behov forutsetter gode prosesser og medvirkning. Hovedtalen skal gjennom ordningen med tillitsvalgte gi arbeidstakerne reell innflytelse på hvordan arbeidsplassen skal organiseres og hvordan arbeidsmetodene skal utvikles, sånn at dette bidrar til fleksibel og brukervennlig tjenesteyting. Her i våre kommuner er vi godt kjent med denne samarbeidsformen. Selv om vi til tider kan være uenige når vi snakker om tidligst mulig tidspunkt. Det har vi diskutert mange ganger. Men vi har stor tro på at involvering og medvirkning gir forankring både av behovet og hensikten og gir oss forslag til løsning. Dette gir bedre forutsetninger for å lykkes. Jeg kan vise til OU 2001 i Levanger. Nå kjenner jeg best til Levanger kommune, og på et vis har kanskje flest eksempler derifra, men dere vil jo kjenne jo ikke igjen noe tilsvarende for Verdalen. Korall Partan. Tillitsvalgte, administrasjonen og politikerne har sti i lag for å få kommunens økonomi i balanse, og likevel levere tjenester til innbyggerne av god kvalitet. Vi ser det også under OU-prosessen i oppvekst som pågår i Levanger. Her har det vært kjørt veldig åpne prosesser. Folk har muligens ikke benyttet seg av det. Kanskje for at det er noe uvant med en slik åpen prosess. Engasjementet, ansatte og innbyggerne har rigget før beslutningene ble fattet, var både konstruktiv og saklig. At dere politikere faktisk tar beslutninger og ikke utsetter sakene er bra. Det er også bra for ansatte, for det gir en forutsigbarhet. Ved en senere anledning vil muligens ansatte og innbyggere være litt mer på hugget og komme med tydeligere meninger på et tidligere tidspunkt. Det at en rådmann Ola tidlig gikk ut og sa at ingen ansatte skulle sees opp i denne OU-prosessen, er et viktig budskap til ansatte, slik at de ikke trenger å oroe seg for om de har jobb eller ikke. Dette var jo basert på erfaringene fra OU 2001, hvor vi reduserte med mange årsverk, uten oppsigelser. Dialogen mot de berørte enhetene har vært veldig viktig. Tydelig og likt innhold i budskapet for alle ansatte ved arbeidsplassen er en god kommunikasjonsstrategi. Tempo på prosessen er veldig forlenget, og det er bra. Både for at planarbeidet for bygningene skal bli så bra som mulig, og fordi at vi bedre kan ivareta de ansatte. Selv om det er enkelte ansatte som har håpet at prosessen har gått så fort som den først var lagt opp til. Å evaluere prosesser er lærerikt, og sånn kan den dra med seg viktig og nyttig kunnskap over til lignende prosesser. Vi er allerede godt i gang med OU på helsesiden, som skal imøtekomme samhandlingsreformen og de økonomiske utfordringene som er der. Det er en stor og viktig omstilling som vil kreve gode prosesser for at vi skal lykkes. Partene, da er jeg tilbake til et sitat fra hovedavtalen, partene understreker viktigheten av at det i partsarbeidet fremmes forståelse for og innsikt i virksomhetens påvirkning på ytre miljø og klima. Medvirkning og medinnflytelse gjennom informasjon og drøfting skal kunne gjennomføres uansett hvor
eller på hvilket nivå beslutningen tas. Og dette her gjelder også ut på den hver enkelt enhet. Involverer tillitsvalgte og verneombud i alle sånne prosesser, om de små eller store, så alt veldig viktig. Dersom oppgavene skal utføres gjennom ordningen med kommunal samhandling og eller kommunalt samarbeid, har arbeidsgiver et særlig ansvar for å påse at hovedavtalens bestemmelser om medbestemmelse og medvirkning ivaretas. Vi må huske at trepartssamarbeidet aldri vil erstatte de formelle drøftingene i forhold til hovedavtalens bestemmelser. Som politiker er det dere også arbeidsgiver, og må kanskje etterspørre noen gang om sånn behandling er gjennomført, i den utstrekning sakene som blir lagt frem for dere har konsekvenser for ansatte. Nytt sitat. Partene er enige om at det er viktig å arbeide for et mer inkluderende arbeidsliv til beste for den enkelte arbeidstaker, arbeidsplass og samfunn, slik at sykefravær og uførepensjonering reduseres. Et inkluderende arbeidsliv skal også bidra til at den enkeltes ressurser og arbeidsevne utvikles og benyttes i aktivt arbeid. Da tenker jeg at kommunikasjon og dialog vil være stikkordet her. Det er krevende. Kommunikasjon er vanskelig. Det ser vi. Men det gjøres mye godt arbeid, og det får vi igjen i nedgangen i sykefraværet som vi har hatt over tid nå, selv om det svinger litt i mellom. Jeg vil ta fatt i noen ord fra verdigrunnlaget vårt. Likeverd, tillit, respekt. Likeverd vil vi som tillitsvalgte si er å ha lik tilgang til på informasjon, og at det gjennom likeverd skapes synergieffekter. Jeg tenker det at når det reises på ekskursjoner for å se på hvordan tjenestene utøves på andre plasser, så er det viktig at tillitsvalgte er med, sånn at vi har samme diskusjonsgrunnlag når vi kommer hjem og skal se på endringer, se på nye strukturer og se på utvikling på det enkelte arbeidsplassene. Når det gjelder respekt, så må vi ha respekt for hverandre, og når vi er uenige, å ha interesse for andres ståsted og sin oppfatning. Levanger og Verdal kommune og Indre Samkommune har søkt og tatt inn i prosjektet Sammen om en bedre kommune. Dette er fordi at vi tror på denne samarbeidsformen, hvor alle tre partene er likeverdige samarbeidspartner i prosessen. Få til bevegelse ytterst og samhandling øverst. Verdien av å samarbeide er basert på en levende og lokaldemokrati og et humanetisk menneskesyn. Vi må ta vare på kommunen som den demografiske samfunnsutvikler. Vi må erstatte telle- og måleskjemaet som følge av kontraktstyring med partssamarbeid for utvikling av offentlig sektor. Vi må ta i bruk de ansattes kunnskap og kompetanse på en organisert og systematisk måte. Her kan det legge store økonomiske verdier. Vi skal bruke folk der de er best. Mer og rett kompetanse på rett plass til rett tid. Viktig å se de ansatte du har, med den kompetansen de har, og utnytte den og eventuelt øke den. Mye erfaring og kunnskap fås gjennom å lære arbeidslivet og kollegaene. Faktisk så er det 70-90% av læringen skjer gjennom praksis og uformell kompetanseheving. Kompetanse er kjernen i en strategisk arbeidsgiverpolitikk. Å få politikerne inn i partsarbeidet vil gi dem bedre beslutningsgrunnlag og kjennskap til tjenestene. Sammen om har fokus på de største utfordringene i kommunesektoren, her med styrkefravær, kompetanse, rekruttering, heltid, deltid, omdømme og innovasjon. Verdal og Levanger kommune har som navn på prosjektet Sammen med et godt omdømme. I det ligger det både rekruttering og beholde ansatte, nærværsprosjekt, kompetanseheving for alle ansatte, et levende kompetanseplan for hele kommunen og heltid og deltid. Lykkes vi med dette, har vi stor tro på at vi vil få et godt omdømme for våre kommuner. Lovfesting av samkommunen er absolutt resultat av trepartssamarbeid. Dette har vi aldri fått det uten. Et siste sitat fra hovedavtalens del B. Målet
er gjennom videreutvikling av kommunesektoren gi tjenester av høy kvalitet, skape trygge arbeidsplasser med meningsfylt arbeid og godt arbeidsmiljø. Partene er enige om at godt samarbeid mellom arbeidsgiver og de tilsatte og deres organisasjoner er en forutsetning for å få dette til. Evnen til åpen dialog og vilje fra begge parter vil i stor grad være avgjørende for om man lykkes. Og alles til slutt så vil jeg si det, at det er noe en gang sånn at når noen er sammen om noe, så skapes det fellesskap. Og det er det vi skal fortsette med her. Dra synergieffektene ut av trepartssamarbeidet og over kommunegrensene. Og så vil jeg bare gjenta det som, noe som assisterende fylkesmann Nordseth sa. Holdninger skaper handling. Så det må jobbes med holdningene, og så får vi se hva samarbeidet og de her to dagene bringer oss videre frem til. Takk.